The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Da tenker jeg vi starter. Velkommen skal dere alle være. Underveis, hvis dere har noen spørsmål eller lurer på noe, så er det en sånn chattefunksjon i GoToWebinar. Bruk gjerne den til å stille spørsmål. Agendaen for i dag, ta en kort liten intro på, til NTI for de av dere som ikke kjenner til oss. Og så kjører vi en forskjell på tradisjonelle CAD-verktøy og Fusion 360 som vi skal gå gjennom i dag. Og så tar vi en intro til de forskjellige modulene og mulighetene man har i Fusion. NTI, vi Skandinavias største autodesk forhandler med mål om å bli Nord-Europas største forhandler. Vi har akkurat kjøpt opp enda flere kontor i Tyskland nå for ikke så lenge siden, som gjør at vi vokser i Nord-Europa og på vei mot målet vårt da. Vi Autodesk Platinum og Microsoft Gold forhandler, som betyr at vi kan lage en god del smarte verktøy i tillegg til original out-of-box produkter fra Autodesk. Da. Og det den egne utviklingsavdelingen vår. De sitter i Danmark. De lager det som heter NTI Tools for de av dere som kjenner til det. Ellers så har vi en god del fleksible kursløsninger, vanlig standard klasseromskurs, online klasseromskurs, skreddersydde kursløsninger ute hos dere, eller ja, en god del forskjellige varianter der da. I Norge så vi nå cirka 52 ansatte. Grunnen til at jeg sier cirka fordi vi har ansatt noen nye som starter nå i august-september en gang. Jeg vet ikke hvor mange av de det var. Ellers så har vi hovedkontor her i Sandvika, der jeg sitter. Så har vi distriktskontor i Ålesund, Bergen, Stavanger, Horten og Porsgrunn. Litt om meg. Jeg utdannet automasjonsingeniør på NTNU, drevet med roboter. Jeg lagde en og programmerte en robot til å 3D-printe. Og det var der jeg fant ut hvor viktig CAD var tidlig. Vi startet med å simulere alt sammen, all programmering og sånn, via en CAD-modell i et visualiseringssystem. Og da det viktig å tegne riktig i forhold til hva du tror kommer til, hvordan det blir på ordentlig. Da. Fordelen med det var å finne X, Y og Z offsetter mye kjappere enn å drive og ta mål for hånd med dårlig måleverktøy. Ellers så jeg fotballinteressert, og da det Chelsea jeg heier på, så... De av dere som ikke heier på Chelsea, dere heldigvis muta. Eller så det løping og 3D-printing hjemme da. Så når jeg ikke på jobb og driver med CAD, så driver jeg med det hjemme også. I dagens produkter og produksjonsmetoder så kan vi se overordnet på en tradisjonell tidslinje, der alt starter med et konsept basert på noen brukerundersøkelser, eller du gjør noen inkrementelle endringer i dagens produkt, så skal det designes i et tradisjonelt verktøy, produseres på en tradisjonell metode, og så selger du det gjerne i en butikk eller som en hyllevare, da. Før det blir brukt og så kastet når det ødelagt. Ulempe med det her at det gir deg som bedrift en liten sum med penger for alle de som sitter her og skal ha lønn. Og så det materialkostnader, og så skal du sette en toppmargin på produktet ditt der. Det vi ser at produkter i dag går mer og mer mot personalisering. Klokker på nett som du kan stille på farger, biler. Du har egentlig øreplugger som du tar bilde av inne i øret ditt. Så blir det 3D-printet øreplugger som passer til din øregang. Da. Så det jo virtuelle team, da, og det handler ikke bare om VR og AR, men det benyttelse av cloud-produkt og PDM-system med samarbeidende team, da, som gjør at du kan sitte en designer og en annen designer på et helt annet sted og jobbe på samme produkt real-time.
Så er det nye produksjonsmetoder, og det er ikke bare 3D-printing i additive, men også nye fleksible produksjonsmetoder på tradisjonelle produksjonsmetoder som vi har i dag, da, med fresing og dreying. Spesielt på fres så er det jo nå blir mer og mer aktuelt med femaksa fres. Istedenfor å selge det hylleproduktet, den klokka på XXL1, så selger du en hel erfaring, da. Sitter du på nett og customizer klokka di, og du sitter og venter på den i posten, så gleder du deg mye mer til å få den klokka enn om du skal gå på XXL og bare kjøpe en klokke som passer sånn cirka ut ifra dine fargevalg. Så kommer vi oss ikke utenom Internet of Things, Industri 4.0. Og det er jo selvfølgelig, handler jo ikke om å putte sensorer der det ikke har noe bruk, men sett sensorer der det er nyttig. Bruk den dataen til å gjøre produktene dine bedre. Preventiv vedlikehold på maskiner, på ja, den boresaken her. Også en fin ting. Fordelen er jo selvfølgelig mer penger, og verden går mot en as a service-verden. Og da er det også product as a service. Jeg vet ikke om dere kjenner til Rolls-Royce, som leier ut sine jetmotorer nå til Boeing. Som Boeing betaler for flytid den er i lufta. Og det innebærer for Boeing, er at de slipper å ha motormekanikere. Det er det Rolls-Royce, som er jetmotorleverandøren, som står for. Og det her er det vi kaller the future of making things. Vi kan grave oss mye dypere inn i den, men det har vi ikke tid til nå. Det handler om, da, det er product innovation platform med CAD-modellen i senter. Det skal designes. Så skal du produsere det, og så skal det brukes. Alt det her skal henge sammen. Det er den veien verden går, og det er den veien Autodesk går. Ett verktøy for alt. Og det er her Fusion kommer inn, da. Fusion-plattformen blir større med Fusion 360, med Fusion Production f.eks., et MPS-system. Og så har du Fusion Connect, som ligger i Fusion Lifecycle. PLM-systemet til Autodesk for å ta inn sensordataene inn i CAD-modellen og inn i andre interface. Litt om Fusion 360 som vi skal gå gjennom nå. Det finnes to varianter. En standard til 3119 kroner i året per lisens. Og så har du Fusion 360 Ultimate som er til 15003. Eneste forskjellen på de er simuleringsmetoder og muligheter da, og produksjonsmetoder. I standard så har du vanlig statisk stress, som alle kjenner til fra Inventor og termisk. Mens i Ultimate så får du inn Nastran Incad-funksjonaliteten. På produksjon så har du opptil treaksa fres, mens på Ultimate så har du femaksa simultan. Og så har du generativ design, da, som er et webinar jeg skal gå gjennom på fredag for de av dere som ikke har meldt dere på der. Tar en liten kort intro til det etterpå også. Nå kjører vi, da. Må finne riktig der. Det vi kan starte med, er tidslinja til Fusion. For de av dere som sitter på Solidworks, Inventor, NX eller en av de andre, så er dere vant til et historietre. Ligner litt på historietre, den tidslinja her også. Men du har noen større fordeler med en tidslinje kontra et historietre. Du kan spole tilbake i tid, og du kan flytte features da, i tid. Så hvis vi legger inn en shell på den her nå, sånn, i tradisjonell CAD nå, så ville det også skjedd her. Fordi at den der er en direkte kopi av den. Men i Fusion så gjør den ikke det, fordi shellen kommer etter kopieringa. Hvis jeg nå allikevel ønsker å ha
selv på kopien min. Så kan jeg flytte den featuren før kopieringa. Ganske smart. En annen kul ting med Fusion og tidslinja, det er når du skal samle disse sammen. En boks med lokk. Setter vi den sammen der. Vi skal ha en revolut. Skal selvfølgelig åpnes. Som du så, så gikk den rundt, så vi må legge på en limit for at det skal være realistisk. Så må vi grounde den. Det vi ser her nå, er at du kan åpne og lukke den som vanlig. Ikke noe fancy i forhold til vanlig CAD. Det som er kult, er hvis vi skal kjøre en fillet på alt det her nå. 3 mm bare for å Vi kan til og med Jo, du ser at nå forsvinner den der de hekta sammen fra før. Men det bryr ikke Fusion seg noen ting om, fordi jointen fantes en gang i tiden. Derfor fungerer det her fortsatt. Ganske kult. En annen morsom ting. 34 grader. Litt annen måte å kadde på enn standard, kanskje. Det er freeform. Eller for å komme til raske konsept, så trenger du ikke å følge noen CAD-regler i Fusion. Og det er det som gjør det annerledes enn de andre. Jeg skal se. Nå ligger den sånn, og så holder den seg sånn. På grunn av nettopp det med tidslinja. Flytter jeg hullet før jointen, så blir det bare på den. Det her betyr at du kan Ja, du trenger ikke å følge noen rekkefølge da, når du skal kadde. Du flytter bare features fram og tilbake. Gjør du. Kult. En annen smart feature, det er as built joint. Det vil da si at når du har tegna de to boksene sånn som det her, de her er helt løse fra hverandre. Istedenfor å legge en joint og finne ut da, treffe riktig og etc., så har du as built joint. Sånn. Og smakk. Nå sitter de fast i hverandre. Uten noe mer fiks og fakseri. Det jeg tenkte vise nå, er kjappe metoder å komme fram til konsepter på, da. Rett og slett at mange av dere sitter og kladder på papir. Og da ønsker man gjerne at du skal realisere det, og det er det ikke noe lettere å realisere det enn med et bilde fra før, da. Mulighet til å kalibrere bildet derfra til dit, det skal være ca. 1,20. Sånn. Så kan du gå rett inn i freeform til Fusion. Så bomma jeg helt her. Cirka der. Murphys lov som er ute og tuller med meg nå.
Sånn. Nå har jeg lyst til å endre den her og få den til å følge den her kjapt. Da er et smart triks er å selekte gjennom, og så bare selekte kanter. Hvis jeg tar her nå, er det litt langt kanskje. Der. Modify. Drar vi den dit. Det så cirka bra ut. Sånn. Det her er en teknikk man må trene på for å bli god i det her. Man må gjøre mye. Som dere sikkert ser, så er ikke jeg noe racer på det her, men det går allikevel ganske fort da å komme fram til en OK form. Ser vi bare de her litt opp. Eller jeg skjønner prinsippet. Finisher du formen, så får den en fin form. Ligger midt på. Ser jeg at den ble veldig tynn i forhold til det en stokk ville vært. Da kan du gå inn igjen og edite den på nytt. Og så dra alt sammen ut. Drar du fra midten over. For å vise prinsippet, så her har jeg lagd den ferdig for en stund tilbake. Så det blir ganske bra, syns jeg. Så den har jeg lyst til å lage, men nå har ikke jeg noe 3D CNC, så da går det dårlig. En annen kul, rask feature, det er logoproduksjon. Eller du ønsker logoen din på et produkt, du ønsker skrift, du ønsker et bilde, da. Jeg som driver mye med 3D-printing da, og Chelsea-fan, jeg kan jo ikke gjøre noe annet enn å drive og printe Chelsea-logoer. Selvfølgelig. Så her har vi en Chelsea-løve, da. Kjører den. Kanskje litt stor, men det får være. Dette er bildet henta fra Google, og så er det vektorisert på en nettside som jeg sender en link til etter webinaret. Der. Ønsker å få riktige farger, selvfølgelig. Du har en god del materialvalg i Fusion. Det her skal jo 3D-printes, så da blir det jo plastikk for å få realistisk rendering, eller hvis jeg har lyst til å simulere, da. Sånn. Den blå fargen var ikke helt kongeblå. Da er jeg fornøyd med min Chelsea-løve. Her går fort å lage ting i Fusion. En annen forskjell på hvert fall Fusion 360 og Inventor, det er pipe hvis du skal lage noe raske rør, da. Hvis du ikke bruker tuben pipe-modulen i Inventor, så kjenner du til at det her er ganske tungvint i Inventor. Men i Fusion, ett klikk på linja som du har sketsja, velger tjukkelsen, ja, 10 millimeter. Den skal være hul. Ok, hvor tjukk skal den være? Hvor hul skal den være? Det skal være 7. Fikk jeg ikke lov til. 5, da.
Ikke lov, dere. Section thickness igjen. Sånn. En motsatt vei av det jeg tenkte. Og da er jeg ferdig med den. En litt annen kul feature. Her er det vanlig sweep som jeg har brukt. Men så av en eller annen grunn så ønsker jeg en firkant på oppå her. Og det kan være litt vanskelig. Men du har jo tegna den her en gang i tiden, så sketsjen finnes jo fortsatt. Gjør den lys, så har du et plan som kan gå langs banen. Velger der. Ok. Skal være ca. her, tenker jeg. Der er fint. Og da legger vi bare så enkelt som en rektangel midt i denne. Senterrektangel, selvfølgelig. Der. Ekstruderer vi den. Skal være joina. Smokk. Det går fort. Og sparer en del klikk for de av dere som har prøvd å gjøre det samme i Inventor, så går det mye fortere i Fusion. Siden jeg er litt gæren og sånn, da. Så er jeg glad i å lage ting som ikke er så veldig fornuftig. Her har jeg bare henta en vektorisert bilde av en stjerne. Og den stjerna der har jeg lyst til å bruke som basen på mitt kretskort. Da har du en egen create PCB. Velger den seksjonen. Ja, selvfølgelig. Velger Hva er det som skjer nå? Jeg testa jo i stad. Der. 1,57 standard høyde på kretskort. Så kommer Murphy og tuller med meg litt. Skulle bare mangle. Og så lagde den feil sketsj, ja. Der. Sånn. Finish. Den sletter vi. Så åpner man Eagle. Så har du en Eagle som er e-CAD-en til Autodesk. Kan du åpne? Mens jeg venter på at Eagle åpner seg på nytt, så kan vi gå inn til en smart ting som for de av dere som ønsker å bruke Solidworks fortsatt, og eller Inventor fortsatt, så har du mulighet til å zoome og rotere på samme måte som du gjør, da. Du kan ha alias roteringa, eller Fusion, eller Inventor, eller Solidworks. Her også er det i preview, så ligger det en del. Live review, for eksempel. Mesh, simulering, PCB feature. Alt det må aktiveres, da. Hvis du ikke Det er ikke out of box, men det er preview. Så har du det. OK. Fusion, ja.
Bra. Där har den öppnat sig än. Nytt brett. Där. Fusion Sync. Fusion og Eagle snakker sammen begge veier. Så hvis de som sitter på ECAD skal styre kortdesignet, så kan du bare pushe den til Fusion, så havner den i riktig mappe med oppdateringer. Nå har vi fått den. Og da er det bare å dra inn komponenter fra ECAD-en din. Fin funksjon. Neste interessante, det er CAM. Vanlig der du modellerer. Det er i model oppi her. Så har du CAM lenger ned. Jeg sitter jo selvfølgelig på Fusion Ultimate, så jeg har jo femaksa fres også. Dette er et ganske morsomt eksempel. Der det er lagt inn Don't Fear Five Axis. For det er veldig mange som har maskiner som kan holde på med femaksefres, men de tør ikke. Yes. Og det handler om, det er at du setter opp gode strategier for produktet og måten det skal lages på. Alt det her kan lages som en template. Så hvis du har 2D Pocket, store as template, lager du noe tilsvarende med samme hulldimensjon, så kan du laste inn templaten igjen. Det er bra. Simulering. Ja, jeg skal simulere alt det da. Sett opp én. Speeder den opp litt, for dette er kjedelig å se på. Fiks ferdig var det. Enkelt og greit. Så er det spørsmål om postprosessor, selvfølgelig, og da har Autodesk gjort det så enkelt at de har lagt ut det gratis for nedlasting. Her kan du laste ned. Så hvis du sitter på en has fres, laster du ned en av disse som passer din maskin. Og så bruker du den fast i inventor på nei, Fusion. Så henter du den opp her. M-verdier og sånn må selvfølgelig stilles fra den standard her, da, for det er sikkert noen av dere som har gjort noen modifikasjoner på kjøling og sånn, men det er quick fixes. Det er bare et tekstdokument, notisblokk. Cool. Ønsker jeg å vise dere litt om simulering i Fusion. Dette er en stol jeg har lagd en gang i tiden. Ganske fin. Så har du i Ultimate, så har du også for ulineære materialer, da, sånn som treverk. Her skal det komme bolter igjennom, der vi har satt hullet. Simuleringa har jeg gjort klar på forhånd, for at ikke dere skal sitte og se på ingenting. Men her ser jeg på displacement på ryggen og litt på armlener. Hvordan det blir med en relativt tung mann da, med 80 kilos trykk i ryggen. Så det er ikke helt reelt, men det måtte sette noe for at det skulle bli noe resultat. Den videoen med
benga fram og tilbake. Den kan dere lagre, som gjør at dere kan bruke det som dokumentasjon på hvordan produktet vil bli. Ganske kult. Når vi snakker om simulering, så her har vi en annen stol jeg har lagd. Så har du de forskjellige simuleringsmetodene. De fire øverste her, det er de som følger med i Fusion 360 standard. Og så har du de fire nederste, som er Fusion Ultimate. Holder du på med stål og vanlige standardmaterialer og bare ute etter statisk stress eller termisk og statisk, eller termisk, så holder du med standard. Men siden jeg har drevet med tre, så er det non-linear. Til og med stoleksempel passer opp perf. Ja, nå er Murphy ute og går igjen her. Dere skjønner prinsippet, håper jeg. Shape optimization, også en del av Fusion 360 Ultimate. Det er topologisk simulering, motsatt av generativ, da. På topologisk så har du en brakett som du har ferdig tegna. Du har tegna hele braketten. Og så ønsker du å vektredusere. Og det shape optimization gjør da, er å ta bort mest mulig materiale ut ifra hvor mye han skal tåle. På generativ, som jeg skal snakke om til fredag, så er det motsatt. Der tegner du egentlig inn bare hulla i braketten. Og så legger generativ design til materialet innafor området sitt. Så hvis du må tegne ting som der hvor det ikke skal være materiale, da. Typisk i skruhullet, så må du tette den og markere den som obstacle, et objekt som er i veien, og da tegner den rundt isteden. Som gjør at du får helt andre design enn du ville gjort hvis du hadde brukt shape optimization. For den fjerner bare på eksisterende, legger ikke til noe. Men det gjør generativ. Yes. Så er det jo sikkert noen da som må ha 2D-tegning av det de lager. Og det er jo selvfølgelig en mulighet. 2D er en ting jeg ikke kan noen ting om her i verden. Så det her er jo sikkert ikke innafor i forhold til hva som er norsk standard. Men her har jeg lagt inn alle radier. Her har jeg tatt ytre dimensjoner. Her har jeg tatt indre og front. Og så ønsker du sikkert en stykkliste. Da var det gjort. Kan vi lukke den. Lyst til å fortelle litt om smartheten med å ha web samarbeid, da. Det er rett og slett at du har innebygd i Fusion her, så har du versjonskontroll. Hvis den mappa her er delt med en kollega av deg, så kan jo dere sitte på samme produkt, men så ønsker du å se hvem som har gjort hva. Trykker på V2, så får du en rask versjonskontroll. Den her er kjip, da, siden det er bare to versjoner. Her har vi fire versjoner, for eksempel. Ser du. Du vil også se der du har brukt en parter fra eksisterende bibliotek og dratt det inn i current design, så vil du se uses. Så ser du hvilke andre parter itemet ditt bruker, da. Eller så kan du se hvor han er brukt. Du vil også se 2D-tegninger tilhørende denne produktet, hvis du lager 2D-tegning. Et godt eksempel på det er i Fusion Team Hub-en, en benk jeg har lagd. Her ser jeg alt det den har brukt. Kan også se 2D-tegningen. Får du varsel 'out of date'. Og hadde jeg brukt den et annet sted, så ville jeg sett 'used in'. Det dekket her, for eksempel. Går jeg videre inn på dekket, så vil jeg se hvor
det dekket er brukt. Det dekket her er bare standard Biltema-dekk, som jeg kunne brukt til flere produkter som jeg hadde lyst til å lage. Så det er smart. Hadde du kjørt noen simuleringer, renderinger også, så ville det også ligget under related data her. Ville det gjort. Den nettleseren her kan alle som har smarttelefon, nettbrett eller PC benytte seg av. Du kan hurtig dele konsept med kunder, leverandør etc. Enten ved å lage en link, fjerne allow viewers to download hvis du skal beskytte IP-en din, eller hvis du har lyst til at de skal laste ned, så kan du også det. Passord kan være smart. Kopierer du, og så sender du det til kunden. Eller så har du live review, som vil da si at jeg og en kollega kunne jobba på den her nå samtidig. Så vil du se deltakere her, og du får en chattefunksjon. Gjør jeg noen endringer i Fusion, så kommer det opp på nettleseren for de som ikke sitter på CAD. Ja, veldig smart måte å vise fram og diskutere design reviews, da. Og det er der vi er tilbake til Future of Making Things, som jeg snakket om, med samarbeidende team. Istedenfor at du sitter én person på CAD-verktøy, og så når du tror det er bra, så skal du komme inn på kontoret og sjekke. Og det er ikke så lett å komme inn på kontoret heller hvis du har flere kontor. Det systemet her er basert på large model viewer, så du kan like så godt laste inn Revit-modeller, punktskyer, hva som helst egentlig, på Fusion Team her. Den er kul. Yes. En gang i tiden så fikk jeg et spørsmål om hvorfor finnes Fusion. Og det er egentlig kun fordi at det går fortere å komme fram til konseptet enn det gjør med Inventor og SolidWorks NX blant annet. Du er ikke avhengig av så mange regler. Det er flere veier til Rom med Fusion enn det er med andre verktøy. Og spesielt med Autodesk sin AnyCAD-funksjonalitet, så betyr det at du kan ha en egen mann på konsept eller research and development, og bare lage nye varianter, nye konsept. Det konseptet som dere ønsker å realisere, det må dere ta inn i inventor, fordi du ønsker å ha bedre kontroll. Og da har du den AnyCAD-funksjonaliteten. Eksporterer en eller annen modell. På en lokasjon på PC-en. Åpne den i Inventor som en når du importerer modellen, så må du huke av på reference model. Det vil da si at gjøre en endring i den stolen her. At jeg tar armene litt kortere eller litt lenger og lagrer, så oppdateres den inventorfila også. Så får du et varsel i inventor om at modellen er oppdatert. Det samme gjelder hvis du sitter med SolidWorks og inventor. Så har du den reference model. Kult. Jeg tenker jeg går over til en liten kul sak. Generativ design. Den mellomstanga her, den har ikke jeg tegna. Den har generativ design lagd for meg. Det eneste jeg har bestemt, er at det skal være skruehull her og her. Har jeg trykka på noe? Og at ytre diameter skal være sånn der, da. Så du ser at det her er ikke noe typisk CAD-form på et produkt.
Litt vanskelig å produsere den 1,2 meters stanga her, men den blir jo veldig kul. Og spesielt oppe her syns jeg den er rå. Så den er fin. Når du får den ut fra generativ, så ser det jo ut som en mesh. Men det er jo en av fordelene til Fusion, at den greier å behandle mesh ganske bra. Så du kan legge på hvis den ikke er helt flat, da. Nå er jo den flat. Så kunne du lagt på og flata den helt ut. Kunne du. Slik er det tegna opp. Det her, det røde og det grønne, som ikke synes nå av en eller annen grunn. Der, ja. Nei, rød og grå her er det eneste jeg kadda. Det røde er ting som er i veien. Det grå er ting han skal beholde formen på. Og så lenger ned så har jeg lagt inn bånd. Så rød kan den ikke tegne noe i, og det grå her må den beholde formen på. Og resultatet er jo, som vi så i stad, den stanga. Så en annen metode å tegne ting på. Eller du tegner ikke, egentlig, tør jeg påstå. Yes. Her har du knappen. For dere som ikke har meldt dere på til fredag, samme tidspunkt, så går jeg gjennom generativ design. Og hvordan man gjør det, og hva man må tenke på. I Fusion så er det ikke så mye mer å tenke på enn i Inventor, bare at det går, allting går mye kjappere, da. Er det. Kan jo snakke litt STL, da, kan vi ikke det? Fusion er det sterkeste STL-verktøyet som fins. Mange av dere får sikkert noen 3D-skanna objekter, eller dere finner et eller annet bra på GrabCAD som bare finnes i STL. Men så har dere lyst til å gjøre noen endringer. Og det har du mulighet til i Fusion. Jeg finner en fil på PC-en min som er av STL. Neshornhode. Der. Fusion har også AnyCAD-funksjonalitet, så hvis du sitter og jobber med, eller noen sitter og jobber med Solidworks, NX, whatever, så åpner Fusion det uten problem. Krever at du er tilkobla nett da når du skal åpne det. Det er det eneste. Vi åpner denne neshornet her. Det øyet der var jo ikke så kult, da. Du kan fjerne øyet, tenker jeg. Det man må gjøre da, nå er tidslinja mi helt borte, så tidslinjen må aktiveres. Capture design history. Trykka jeg feil? Der. Sånn. Edit mesh. Var du der? Klikker du 'Jeg ønsker erase and fill'? Ja, tenker jeg. Går vi top view, finner øyet, markerer det vi skal slette. Blir fint. Der. Nå er øyet borte. Gjentar det samme. Fusion har shortkey på høyre museknapp som gjør høyreklikk opp, så repeater du det du akkurat gjorde. Tar vi bort dette øyet. Sånn. Finisher vi meshen.
Øyet er borte. Du kan også slette faces. For eksempel her, sånn, så ser jeg to. Den skråstreken, triangelen der, trenger jeg ikke. Så kan jeg slette. Eller åpne, da. Det var ikke meninga, det der, da. En annen fin mulighet er noe som heter B-rep. Da får du ytre mål av det neshornet her igjen. For å få til den funksjonaliteten så må du fjerne designhistorien igjen. Yes. Høyreklikk. Mesh to B-rep. Ok. Nå har jeg en mye mer intelligent modell med ekstrudering ut. For eksempel. Da kan du jobbe mye mer med STL-modeller enn det du vanligvis kan. Sånn. Ganske fint neshorn, egentlig. Veldig bra. Jeg tenker at tiden begynner å nærme seg, rulle litt ut. Det vi ikke har rukket å snakke om, det er tynnplate sheet metal. Der tar jeg en rask funksjon av en eller annen aluminiums- eller stålprofil. Sånn. Dimensjon 50, greit. 50 og 30. Og så ønsker jeg 135 der. Og 170 her. Sånn. Denne profilen der jeg skal ha det i aluminium. Og så må du få den i flat pattern der. Ok. Får du med linjene. Og så eksporterer du den til DXF standard. Ok. Velger du hvor den skal lagres før du tar den ut i stansemaskinen din. Kult. I sheet metal-biten så mangler det foreløpig én funksjon, og det er loft. Typisk hvis du skal gå fra firkant til sirkel i sheet metal. Det finnes foreløpig ikke i Fusion. Men det er noe som vil komme etter hvert, og da har Fusion en egen sånn ID station, der man kan legge inn ideer, og så stemme på ideene. Forrige idé jeg så som gikk gjennom, hadde 28 tomler opp. Og det er rett og slett for at man ønsker å gjøre Fusion tilpassa til brukerne, da, hva er viktigst for brukere. Så her er det lurt å sitte og søke, da. Sheet metal loft, for eksempel. Ingen som har lurt på det. Da kan denne ideen legges inn, og så kan du få dine kollegaer med en Autodesk-account til å gi en tommel opp. Og så blir det realisert etter hvert, da. På neste update. Fusion 360 har ikke sånn standard releases med årstall. Det er bare små oppdateringer og bug fixes hele tiden. Som betyr at du slipper å installere noe som helst. Alt gjøres automatisk når du er kobla på nett. Får du et varsel oppå her om at du er up to date på siste versjon. Gjør du. Nice. I Fusion så har du også renderingsmulighet.
Som gjør at du kan få fotorealistiske bilder. Ganske kjapt inn Canvas, men du gjør alt via cloud. Som gjør at du kan fortsette med det du ønsker å holde på med mens den renderer. Sender bare et oppdrag opp til skyen, og så får du svaret tilbake. Da kommer de til og med versjonskontroll på renderingene dine, får du. Så ganske kult. Hvis du sitter og tegner noe, og så kommer sjefen din. Du, jeg trenger kjapt et bilde av produktet. Jeg skal ut og møte nå. Så er Fusion enkleste vei. Går veldig fort å rendere. En knapp. Sett riktig kameravinkel. Og så har du bildesvaret i løpet av 2-3 minutter etterpå. I tillegg så har jo sjefen delt mappe med deg i Fusion Team, så han får den rett inn på nettleseren sin via mobil eller tab, da. Rett inn her vil den komme, da. Som gjør at du slipper å sende filer, og han slipper å mase, fordi når den er ferdig, så kommer den der. Yes. Tenker vi avslutter der. Jeg begynner å bli tørr i munnen. Har I forbindelse med det webinaret her, så har jeg pusha på de på kursavdelingen. Som gjør at vi kan Vi satte opp et nytt Fusion-kurs 15.-17.8 her på Sandvika. Så kommer det noe i Bergen og Stavanger etter hvert også. Kampanjen er at du får med gratis Fusion 360-lisens i 1 år hvis du deltar på kurs. Så det er bra. Det er skoj. Jeg har en sånn liten poll for å finne ut av hvor dere hørte om webinaret. Så hvis du kan svare på det, hadde det vært fint. Veldig bra. Takk. Er det noen av dere som følger? Det er veldig lite via Face eller LinkedIn eller andre sosiale medier her. Er det noen av dere, bare et spørsmål om hvor dere følger NTI i dag? Hvis dere gjør det. Der jeg takker jeg for det også. Den powerpointen jeg har hatt her, den sender jeg ut sånn at dere får den. Og så legger jeg inn noen smarte litt bilder av det vi gikk gjennom i dag. Sånn at dere kan se og huske. Og for de av dere som ikke har meldt dere på til i morgen eller fredag, så må dere gjerne gjøre det også. Må dere gjerne gjøre. Da ønsker jeg takk for meg, og så håper jeg vi Ja, nå ser ikke eller hører jeg dere, men jeg håper dere deltar i morgen og fredag. Fredag gleder jeg meg veldig til, faktisk. Kjempebra. Får dere ha en fin dag videre, og snart lunsj. Vi snakkes.